til hånd. For det er vigtigt lige. Har du lagt mærke til, at mennesket går i sten? Jeg sitter der på min bilestol og glemmer at jorda er rundt. Visse ting er hellige, og vi er bare et mikrosekund. For at tage det hjem, for en gøy alt bror, jeg går her og gruer mig til dagen jeg blir stor. For en vittig far, for en muntig mor, for en festlig samliv i det høle der vi bor. Dette er ting man ikke kødder med. Dette er hellig grunn. Hvorfor skal jeg alltid rakke ned på ting som i bunn og grunn er sunn? Jeg er redd. Hvor er det vi har tænkt os hen? Det er ingen jeg kender her. Jeg vil hjem. Som humor. Man kan alltid håpe at den føbrekken har en tumor. For en herlig gjeng, for et lystig lag, for en herlig by og for en gjennomført jævlig dag. Hvorfor må jeg være så negativ? Hvorfor må jeg være så kald? Livet er fyldt av godbiter. Jeg har vel bare Tell us.